Hallo, velkommen til episode 2 på det torsdag vår. Venter bare ikke jeg sa det riktig. Vel, jeg håper dere ikke venter til å se hvordan neste episode er. Vel, så dere vet at sønnen har blitt kidnappet av gamle Erik. Dere har hørt om den. Dere har helt sikkert hørt om den overtroshistorien der. Vel, nå kan vi gå inn og bare se hva som ser videre. Eller se neste, ja, samme der, vel. Ok, ja. Kan jeg sette i gang? Og bevege på meg, og kan vi se hva som skjer? Espen fryser sikkert uten jakken sin. Da jeg fant jakken til Espen på bakken der inne, føltes det som at noe inni meg knuste. Det var først da det gikk opp for meg hva som faktisk hadde skjedd. Han hadde blitt stjålet fra meg. Den lille jakken hans som bare lå der i denne mørke, kalde hulen. Jeg var mammaen hans. Jeg skulle jo passe på han. Han stolte på meg, og jeg sviktet han, som jeg hadde gjort så mange ganger før. Den var som et symbol på hvor mislykket jeg var. Jeg lovte meg selv å finne han og få med meg hjem i god behold. Jeg håpet bare det var et løfte jeg kunne holde. Interessant, sånn er det rundt da. Steiner. Skal jeg lage å se på dem? Ser du, det begynner å bli natt. Oh god, hva skjedde med morgenen? Jeg går litt tilbake. Ja, månen er knust. Oh god. Ah ja, det er ikke her faktisk si. Det der var en stort troll. Oh god. Tenk å møte på den i veien. Oh god. Det var en gigantisk troll. Jeg håper jeg ikke møter han. Please. Jeg har liv, ok? Eller livet mitt er egentlig å boka til han til å lete etter min sønn. Var det noe interessant? Nei, jeg er ganske sikker at jeg kommer til å møte noe i veien nå. Fordi måneden. Flott. Den er nok god.
noen listen her. Ja, jeg vil sjekke noe. Hvis de stein, de stein for allting? Vel, han har ikke blitt noe, ja, jeg tror vi troller blitt til stein, da kan han, det blir ikke normal igjen at kjolen er tatt i mening. Oh god. Han hørte sånn... Du vet sånn. Oh god. Er det nøkken? Er det nøkken? Er det tråd? Det var ikke det jeg sier. Det er nøkken eller ikke nøkken. Menneske? Hæ, jeg har ikke tid til å lese. Et troll? Men, hva? Oh god.
grön. Är han där? Jag vet inte, jag tänker gunna mig en ästicka. Tror jag att man har lyset upp på någon minut. Oh god, där är trollar. Okay, there you go, now I'm out. Ugh, fy för en lukt. Please take it to go. Fuck everyone! Jag var tulla. I don't mean I say that. I just killing. Yes. I try to be really funny sometime, okay? Sorry for this. Jag vet hur det hörs ut, men det är sant. Allt sammen. Det kan ikke forklares, så jeg kan knapt tro det selv, men det skjedde faktisk. Den månen. Da jeg var liten, fant jeg et bilde av foreldrene mine i en gammel skoeske. Jeg lette egentlig skjul etter julegaver. De så så unge og forelsket ut før jeg ble født. Jeg husker godt at de så ut som noen andre personer enn de jeg trodde jeg kjente. Det var liksom noe veldig annerledes med dem jeg ikke helt kunne sette fingeren på. Det var som å løfte et slør av noe som egentlig ikke var ment for mine øyne. Det
Denne øyen føltes akkurat ut som det. Bøkene, trollet og den ødelagte månen. Det var ikke meningen at jeg skulle se noen av de tingene. Jeg hadde tråkket inn i en fremmed hage der jeg ikke hørte hjemme. Hva er det, kan du si? Hva? Er det så stor noe vann til nøkken, kan jeg si? Ja, vent. Er det noe bak her? Jeg vet ikke, jeg fikk det med meg. Eller, begge den der. Jeg fikk det helt sikkert med meg. Ser dere det der? Det er sånn to øyne som lyser der boka. Ikke si det der kommer til å ta meg. Hva er det da? Dette er Askel. Husker dere dette? Her er Askel og den og troll jeg tror å spise. Grøt. Ja, dere husker Askeladd og trollet. Her har du gullet, eller noe ut av det. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja, det er 6 gullmynter der. Vel, det er i hvert fall hulen til trollet og Askeladden som var her også. Hva, nå har jeg sett det også. What the f***? Hva helst ikke det da, monkey? Oh, fuck. Nei. Oh god. Det er nøkken. Vel, da var det nøkken vi så da. Hva var det der skapningen som løpte bort her? Oh, god. Noen ble tatt ned her. Nøkken tok noe. Nei. Der er det enda en refleks. Espen, du er i live. Hold ut, lille mann. Jeg skal finne deg. Oh, god.
Er det noe i vannet, mener de? Oh god, han har hengt seg selv. Hallo? Det finnes andre jenter på øya også. Er ikke sikkert gammelskjem for vårast en gang, kjæring. Jeg skal ikke la deg få sette oss alle i fare. Og måtte helt ta deg. Hæ? Feiging! La meg gå! Svin! La meg gå! Du stakk meg! Hva i helvete? Hallo? Ja, det er han som døde. Oh, ghost. Oh, fuck. Men, det var jo noe der. Jeg hørte dem. Dette papiret er så gammelt. Well, ghost. Oh, no. Again, then. No, no, no. Oh, yay. Well, yay. Get an undead thing I can find now. What? Hvorfor ville du ikke gå ned der da? Askel er det igjen. Igjen, jeg finner ikke noe. Ja. Igjen. Dere kan følge meg hvis dere vil. Ok, jeg bare trodde han kom tilbake. Ok, nå går vi bare for denne veien. Nøkken. Han følger etter. Ferdig. Ok. Okay. Oh God.
mig sikker på det. Lyd, eller nu er min lyd, at min spiller kan være lidt frysninger. Nu fik jeg lidt frysninger nu. Ja. Da Espen var liten, gjorde faren hans noget grusomt mot Espen og mig, mot sig selv. Jeg blev sittende igen helt alene med et barn jeg ikke kunne snakke med. Jeg tilgav ham aldrig, for at han ikke engang gav mig en chance til at sige undskyld. Men i skogen var jeg helt alene igen, desperat efter at finde den ene person jeg var glad i. Og akkurat da kunne jeg næsten skjønne, hvorfor faren til Espen gjorde som han gjorde. Okay. Jeg har fundet to unge. Jeg kommer til at poppe. Hører dere da? Nej, trolleren. God, den troller sig ikke bra. Da var ikke han lagt merke til mig. Okay. Oh, fucking god. Trollet ser ikke bra ut. Ja, trollet ser ikke bra ut. Ok, nok med spø. Nå kan bare vente og han gå vekk. Det er faktisk seriøst med mig. Gå væk. Gå, rejs dig, ja. Okay. Kom og trolle. Ah.
det ikke Tove. Her er det bare der. Today. Oh god. Oh fucking god. Kan du gå av? Get away. Åh, du vågar dig att sitta där. Se på dig. Åh, du får se på din försvar. Jag bara säger, jag bryr mig inte. Jag satte mig rätt här. Åh, god! Kan du betala min mor för att sätta dig där? No, fucking hell no. Why are you fucking staying there? Come on, Sam. Ja, jeg vet du har hatt en jækkelig dårlig liv, bare du trenger ikke snakke om det. Ei, ro deg ned, mann. Den trollen der, jeg vet ikke helt hva han kan gjøre. Nei, kan dere bare gå vekk? Ja, folkene, vi går denne episode 2 kommer helt sikkert bli en lang igjen. Jeg vet ikke. Oh, Yay. Okay, come on, Papa, you know that. Men du er spørsmål. Hvor er han? Oh god! Den trollen der er flink til å rappe også. Men du er spørsmål. Jeg er ikke i trygge zoner. Vet du, gå ut inn ut av ham. Eller da var jeg der nå. Går du ned da? Ja, da går du videre. Hei, Arne, altså. Ok, han nærmer seg. Ok, han rett da. Jeg gleder på bort da. Kan du gå vekk? Gå vekk. Yeah. Oh god, han sa så ned igjen.
Hvorfor sitter du deg? Kan du please fortelle meg hvorfor? Jeg har en idé. Good day, here's Mr. Hull. Yep. Litt usikker, fordi han veldig treg. Han der borte her nå. Flytter jeg tilbake. Hvordan kan jeg klage og komme meg gjennom han ut og bli tatt? Ok. Hvor er han? Jeg vil vite hvor han er før jeg stikker. Nei, akkurat den der i nærheten. Hvor er du? Ikke lov til å slippe unna den første trollen, og denne trollen er jækkelig, jækkelig stor. Han er der borte, Astrid. Hallo. Come on.
finne en måte hvor jeg kan komme meg gjennom. Nettopp så noen vet at jeg ikke er borte. Jeg elsker det stedet der boken så mye. Det er en troll at jeg liker det stedet. Oppi. Good on my own. Finally. Oh, I just get that.
området her så mye at han kunne kanskje gifte seg med det. Vel, jeg kommer igjen nå. Ha det, bygda! Au. Plutt, ingen troll til. Jeg orker ikke dyre med en troll til. Hæ? Hallo? Er det noen her? Hjelp meg, vær så snill. Hallo, snakk til meg. Hvorfor svarer dere ikke? Jeg hørte dere hviske. Hei, vent! Jeg vil bare snakke med dere. Okay. En til sånn da. Troll da. Vel, det var hvertfall dagen episode. Jeg håper dere likte episode 2. Vel, episode 3 vil komme litt etter hvert. Kanskje litt i morgen eller ettermiddag. Det får dere se. Vel, subscribe og abonner hvis dere har lyst til å se mer ut av dette spillet. Og da snakker vi på neste episode. Adieu.